Dokumentaropptakene. Klemmesrud Storoslos port mot Sør-Aust. En medvirkende årsak til disse opptak var sammenslutningen Oslo-Aker. Klemmesrud-distriktet, som regnes fra Skullerud i nord til Sversvann, grenser Ski-Oslo i sør, fra Setebråten i vest til Hanoa-kjern, Sølvdobla-kjern og Sandbakken i øst, hadde hatt et utpreget landlig og relativt stillestående miljø med spredt bebyggelse omkring en rekke større eller mindre gårdsbruk. Distriktets innlemmelse i Stor-Oslo syntes å bringe et vendepunkt i utviklingen, og Klemmesrud Velforening var av den oppfatning at det kunne ha en viss kulturell interesse å få filmet miljø og menneskene slik det hadde fortonet seg og fortonet seg i 1949-1950. Finansieringen ble ordnet ved hjelp av en basar. Dokumentaroppgavene bød på sine vansker. Blant annet gjorde den alminnelige mangel på råfilm seg særlig gjeldende, slik at opptakene måtte bære preg av for eksempel variert emulsjonstype. Fremkallingen ble foretatt hos Kodak i England efter hvert som opptakene skred frem. Fotografen var Gunnar Jansen, og tilretteleggelsen av stoffet ble gjort av velformann Alf Kjelsen. Senere ble filmen solgt til Oslo kommune for krone 3000. Det var det kulturfond som i flere år figurerte i Velles regnskap. Senere ble det frigjort ved en beslutning på generalforsamlingen, og midlene ble brukt til utsmykking av heimen. Filmen var imidlertid efter så mange års bruk helt nedslitt, og det var nødvendig med en restaurering. En av Vellets medlemmer, Knut Larsen, tok kontakt med Norsk Filminstitutt, som ble meget begeistret for filmens verneverdi, i det den med bakgrunn i de vanskelige årene like efter krigen var av en slik kvalitet at instituttet ville være oss behjelpelig med å kopiere den. Instituttet var også villig til å dekke det vesentlige av omkostningene, slik at Vells andel bare blir ca. 3000 kroner. Vellstyret vil gjerne takke for dette, og vi håper at Klemmesrud-beboerne og andre vil få glede av den moderniserte utgaven av Klemmesrud-filmen i mange år fremover. Kommentarene er talt inn av T.H. Kleve. Slik ligger Klemmesrud Stor-Oslos port mot Sør-Aust. Myke skogkledde åser kranser gård og heim, der de ligger spredt omkring i de dyrkede lier. Vi står på Bråtenåsen og ser mot nordvest. Der ser vi Klemmesrud gård. Slik ser det ut fra Plassåsen, i forgrunnen Holstad og Maurtugårdene. Dette er lenger øst fra samme åsen. Vi skimtet så vidt Stensrud-kjernen.
Stensrudtjerne fra vest. Stensrudtjerne fra nord. Det er strendene her som kommunen nå har sikret Klemetsrud som fri areal. Store Stensrud gård. Og så et glimt litt lenger nord ned på Lysopp med gammel og ny bebyggelse. Fra 5:30 om morgenen trekker Ekebergbussene sine sølvstriper gjennom bygda. Det gjør det mulig for en stor del av befolkningen å ha sitt yrke i byens sentrum eller på andre fjerne plasser. Det er Nord som er sjåfør den dagen, tror jeg. Stensrud Landhandleri. Godheim. Nilsen Bjerkodd hadde dårlig tid. Klemetsrud gamle skole. Og så nedover Ryenbakkene mot byens gryte. Postbua er en sikker morgenfugl. Og da vanker det gjerne en liten prat. Og her er det Oskar Jensen som chevaleresk hilser Hilda i Birkelund. Det blir ikke så mye fjas når partene er kommet opp i 70-årene. Og det var ikke første gang Knut Olsen, eller Sanneren som han kaltes, kom ruslende med blakken til melkebukken. Han var 80 år den gangen, Sanneren. Vi hadde litt industri i Klemetsrud også. Dette er snekkerverkstedet til Oddholm. Der ser vi Arve Jonsen. Andersen på Godheim. Og Nils Grotterud. Og sjefen selv, Oddholm.
Selv om det en brå overgang fra rent tørt trevirke til en skittende oljede bilmotor, så samhørigheten til stede, liv og rørelse levebrød. Hvordan skal han se ut i håret innen kvelden, tro? Her gjelder det også levebrød, men i mer direkte form. Det Olgar Bratteli som her dundrer gjennom vårdagen og gir den feite jorda nedover mot Gjersrudtjernet en høvelig omgang. Men også havremotoren god å ty til i travle vårdager. I bakgrunnen ser vi den evig uferdige idrettsplassen. Den 85-åringen Martin Andresen måtte fremdeles være med for å se at alt gikk riktig for seg. Og han bestefar varsom med sønnedatter sin. Og så drar eldstemann Jakob, som har overtatt gården, ut for å så. Og i det han sådde, fotograferte vi ham. Ikke en kvadratmeter får ligge ubrukt hos Aksel Eriksen i Gjersrudtangen. Og ikke en kvinne får sitte på stas. Side om side går paret opp i sitt yrke når solen kommer til den går ned. Fine planter, tenker vel Eriksen, med hvem han mener skal være usagt. Fruen lar oss hilse på husets yngste. Slik lar Eriksen sitt regn falle på rettferdige og urettferdige planter. På Store Li er det sønnen Johannes som driver gården. Familien Jakobsen kom til Li i 1911. Her er det potetene som skal i jorda. Ja, hvor dukker ikke Konrad opp når det gjaldt hester? Konrad var Klemsruds original og største hestevenn. Det var bare en mann som kan greie med gamper, og det var Konrad. Det var noe galt denne gangen også, og Joss måtte naturligvis overlate tømmene til Konrad. En gang må vel Joss lære å kjøre gamp han også. I Nygård finner vi også en driftig jordbrukerfamilie. Her har vi han far selv, Einar Svensen, og hans syvende sans, fru Hilda. Og så bærer den til sagbruket, men om det går eller står, så blir det Erling og ikke hans sag. Men det går, og det går godt. Der ser vi Strømberg, Åge Svensen, Erling Svensen,
Och Hagbart så gärna att plankorna var lite grövre. Han Jens Jensen däremot syntes att han grejde sig gott med handkraft och vill fortsätta med det selv om svetten renner. Klemmesrudbygda har i alla år haft sina egna arrangemang 17 maj. Där ser vi programmet för 17 maj 1950. Da var en overlærer Tor Holtan Hartvig. Tilsynets medlemmer Hafseng, Kleve, Gustav Paulsen, Clara Barley, och så är det flaggheising. Det är väl förman Alf Kjelsen som hjälper fru Björn med flaggheisingen. Tvillingen i Gjerserud ser vi. Så är man samlat i skolegården för att stilla upp och gå i tåg till kyrkan. Det var ett leve för kungen efterfullt av kongesangen. Det var ganska stort tåg det året. Barnetallet var ju väsentligt högre än det är idag. Det såg ut till att vara Vidar Gjerserud som var flaggbärare. Efter gudstjänsten var det avmarsch till heimen, hvor det var tale för dagen och bespisning. Det var overlærer Holtan Hartvig som holdt talen for dagen det året. Der har vi Solveig Edqvist. Eirik Ternanrød.
Rigmor Kleve. Fröken Ås. Torkel Askau. Klemmesrud kirke er forholdsvis ny. Den ble innviet i 1933 av biskop Hille efter at bygden hadde bidratt til reisningen med blant annet 22 000 kroner som var samlet inn gjennom mange års iherdig arbeid. Det er Otta Lund som her er kirketjener. Nittioåringen fru Gjerstad måtte nøye seg med å lytte til kirkeklokkene. Hennes ben bærer ikke lenger på kirkevei. Fru Andresen Soli. Aslaug Paulsen. Gunnar Svensen med datter. Janna Jakobsen Li. Markant personlighet i Klemmesrud. Og sogneprest Vegland. Det var konfirmasjon den søndagen. Ludvig Holstad, Saksum. Organisten Per Myhre Hansen. Gunnarsen på Godheim. Fru Badenduk. Byggmester Barli.
Det är fru Hebeck. Och så är det gratulationer med den stora dagen. Husbandsfolkene på Gjerserud begynte også å dra på årene. Jens Hansen var fylt 80. Og fru Sofie, 83 år. Men ennå kunne de glede seg over utsynet fra tunet og ved en kopp kaffe i det fri sammen med småpikene. Det er Gudrun Gjersrud. Og vi ser også Elsa Gjersrud. Sølvdobla er Klemmesruds perle, der den ligger øst på tett opp til kommunens skoger. Der begynner turen inn på skogen, og der slutter liksom turen. Der sluttet den også denne gang for Gunnar og Asbjørn. Og nå bærer det hjemover efter slagne veien. Forbi Langbråten med sin underlige hovedbygning, som en strebra en bymann lot føre opp en gang i det forrige århundrede. Videre med Søndre skogen i forgrunnen. Og så opp i Nordre skogen, eller Nordskauen som vi sier, hvor gamle Didriksen nød sitt otium. Den gode Didriksen lot seg aldri plukke på nesen, og både på velmøter og i herrestyret var han en våken debattant. Her står også John Didriksen. Turen går over Grønmo, en gammel slektsgård som Carl Pedersen kjøpte i 1905, og senere drev inntil sønnen Evald overtok efter krigen. Der ser vi Grønmo fra Sørliåsen. Og så bærer det ned mot Seopp. Seopp hvilestue er en av de eldste i Oslo omegn. Opprinnelig var det en arbeidsbrakke ved Storveiens bygging, men ble senere et meget søkt hvilested for enebakk og sigrebønder på byveien. Nå er det nærmest for sportscafé å regne. På trappen står kaféverten Peder Finstad med frue. Dagens første kunde.
Reidun Heiaas, ser vi. Fröken Östvik. Alla kan vid släxen idag. Och så är det frikvarter. Haugland, fru Gjelsvik, frøken Solberg og Trygve Holtan Hartvig som var opplærer. Jan Bangen Åge Barli. Og så er det innskriving på skolen. Pedersen. Fru Myhre. Fru Skjetne. Reidun Foss. Og det var en stor bygning. Fru Askmann. Og fru Grotterud. Og fru Rustad. Og det er frøken Østvik som har innskrivingen det året.
Det är Roar Kjellsen vi ser här. Stensrud landhalleri ble startet ved århundreskiftet. Gamlestuen bak landhalleriet er omkring 200 år gammel. Stensrud landhalleri ble lenge drevet som bondehandel, men tilgodeser nå vesentlig den omkringboende befolkning. Kjøpmannsfruen selv betjener disken. Har vi fru Wall. Det har vært drevet handel på Godheim i bortimot 100 år. Opprinnelig lå landhandleriet oppe i den øvrige bebyggelse, men efter at denne ble rasert av den store brannen i 80-årene, ble handelsbygningen ført opp der hvor den nå ligger. Godheim drev også stor bondehandel med kunder helt opp ved Rausjø i Enebakk. Nå blir det for det meste den stedlige befolkning som søker dit. Her har vi innehaveren Leif Badenduk med et ekte kjøpmannssmil på sitt ansikt, og fruen. På Søgård var det i begynnelsen av 20-årene en politistasjon, men da politiet så seg nødsaget til å arrestere politiet, ble stasjonen nedlagt. Senere ble det åpnet butikk i bygningen. Utsalget drives nå som samvirkelag. Fru Svenningsen, fru Merli. Det er Bernt Svenningsen. I de siste år har Velle, idrettslag og ungdomslag gått sammen om å lage sankthansfest. Den tar sin begynnelse med avsløring av soplimsprinsessen på skolen. Soplimsprinsessen velges blant unge piker som er født i Klemsrud, og valget hemmeligholdes inntil sankthanskvelden. Det var Gullveig Merli som var prinsesse det året, og det ser ut som det hersker alminnelig tilfredshet med valget denne sankthanskvelden. Og så var det også med terner. Der ser vi Lars og Magnhild Heiås, Ingvaldsen, andre som vil være med i kortesjen gjennom bygda møter opp enten med blomster og lausmykkede biler. Og så drar alle opp til bygdas tradisjonelle festplass på Libak. I år kom det et vaskeekte taterpar og sluttet seg til også.
Klemsrudprinsessen får overlagt symbolet på sin verdighet, den gyldne sopelime. Og det er herr Herman som foretar overrekkelsen. Så har man turnoppvisning og andre leker. Det er fru Svartol som leder turnoppvisningen. Det er Helga Barli som er spåkone. Så er det fotballkamp da. Brødrene Andresen, som i sin tid bodde i Sandbakken, var vektløftere og nådde meget brukbare resultater. Det hørte også med til underholdningen sankthanskvelden å vise egne krefter innen idrettsverdenen. Og så åpnet dansen med prinsessen og Klemsruds grand old man, Hans Kristoffersen. Og Per Magnus Lund var dirigent for musikken, og så var det bålet da. Hano er en av Stor-Oslos utposter mot Ski kommune, som altså viser sitt ansikt på andre siden av Hanoa-kjernet. Hano er en meget gammel boplass som opprinnelig har tilhørt Store Stensrud gård. Men det var gamle Ferdinand vi var kommet for å hilse på, og her har vi 91-åringen i full sving med høyhånda. Klemsrud har alltid hatt sang om suste smer, for eksempel Johan Smed og Smed Svensen, som begge drev nede ved skolen. Nå har vi Smed Torneby. Han Karsten Haugen må nok lytte til en fiskehistorie mens arbeidet går sin gang, eller kanskje er i britsjen. Smed Torneby var kjent som en meget stor barnevenn. Og en meget ivrig birøkter.
Det var Petrus Bratli som forpaktet jorda på Gjersrud gård, og her har vi denne driftige karen sammen med sønnene sine. Det gjaldt å drive på mellom de mange regnskurene sommeren 1950. I bakgrunnen ser vi den uferdige idrettsplassen igjen. Klemmesrud ligner en sopelime når en tenker på alle de smale, dyrkede stripene som strekker seg innover i alle retninger fra bygda sentrum. Slimegrenna er en slik gren på sopelimen. Lengst inne ligger bruket Nyordet, og her fant vi Jørgen Hansen, og naturligvis bevevnet med sin spade. Jørgen Hansen har alltid vært en spadens ridder, våken og interessert i Klemmesruds ve og vel. En gang representerte han bygda som varamann i Aker herrestyre. På Granberg treffer han en annen arbeidets statskar, Grand Old Man Kristoffersen, som vi kaller ham. Efter et langt og strevsomt liv kan Hans Kristoffersen nå sitte på Sjølbygd trapp ved Sjølbygd villa og glede seg over 5 barn, 9 barnebarn og 8 barnebarnsbarn. Denne sølvhårede gubben fylte 75 år i 1950. Vi følger Jørgen Hansen videre hjem til hans egen villa, hvor gamlemor på 84 år våget seg ut på verandaen i det fine været. Fra Jørgen Hansens villa la vi kamera gli mot Slime Ødegård, hvor familien Ferranrød lever og virker. Gamlemor på gården, den 85-årige fru Ingeborg, var fremdeles rask og rørig. I sin tid spilte hun en fremtredende rolle i byggekomiteen for Klemmesrud kirke. Så har vi Jessi Ferranrød, Kari Ferranrød. Dette er vel et meget betagende bilde. Kari med blakken og utsyn over Klemmesrudbygda. Fra Slimegrenna kom vi ned på Jabroveien over Slimebru. Det var faskinleverandør David Myhres lager som interesserte Harry Gjerstad akkurat den dagen. Det har vært tradisjon i faskinbindingen der i gården. Yrket har gått i arv til David fra hans bestefar og far. Og fru Karen var den påpasselige kontorsjef. Setebråten ligger vest for Slimegrenna og er nok en gren på sopelimen. Det var hesten han Henry Nilsen ville vise fram. I bakgrunnen utmerka på Bjørndal gård. Men det var ikke bare spreke hester, men også spreke jenter i setebråten. Bjørndal har vært en gammel slektsgård. Den eies nå av en bymann og drives med forpakter. Det er gamlemor Falk som her på sine 79-årige ben rusler over dette særpregede tunet.
Fru Falk satt med gården till 1939. Mange kan ännu huske henne som strålende vertinner ved de mange fester som Velle holdt her i sine første leveår. Vi står på Jabroveien med Bamru i bakgrunnen. Spreke unger finnes det overalt i Klemmesrud, også her. Så får vi se hvem som kommer først opp. Bjørndal sett fra nord. Og vi tar et blikk over Orddalen. Nede i Bamru igjen fant vi den spreke 85-åringen fru Bertha Eriksen. Gamle mor Eriksen kom til Klemmesrud for ca. 50 år siden. 9 barn og 8 barnebarn kan ofte glede seg over blomst. Og så var det her vi møtte Jonsen i Golia som kom langveis fra med høy. Han August har alltid tid til en prat, og her med Knut Johansen som bodde på Bjørndal i mange, mange år. Men tro om sky jeg holder til jeg kommer hjem, tenker Jonsen. Lengst nede i Orddalen fant vi Bjørnerud gård, mest kjent for det uoppklarte dobbeltmordet på 2 unge piker, den 28. november 1876. Men bringebærene er like gode for det, mente enkefru Inga Johansen, som nå driver Bjørnerud. Over dalen hvor Jabroveien og bekken kappes som å slynge seg, ser vi Grønli. Grønli var opprinnelig en husmannsplass under Lofsrud gård. Da den første Kjelstrup kom hit i 1898, var det en toromstue bygget av svært tømmer. En kunne se at det hadde vært ildsted midt på gulvet. Et lite fjøs og en låve lå nedenunder stuen. Nå bor Jakob Kjelstrup her, en mann som i likhet med faren har tatt del i bygdas liv. Han var i 12 år formann i Klemmesrud Vel. Og her er han en tur ned og hilser på gamle mor som fylte 90 år akkurat da. Klemmesrud gård, som er bygdas navnegård, er kjent allerede fra middelalderen, da den tilhørte Oslo domskapittel og ble i 1600-tallet kanikegods forlenet til kansleren Jens Bjelke. Her har vi eieren i dag, Fridtjof Klemmesrud. Bygningen i bakgrunnen er flere hundre år gammel. Det har grodd godt omkring Fridtjof Klemmesrud, både av barn og avling. 11 gutter og jenter har han født opp. Thank you.
Och här står han samman med den nummer 10 av barnas sön Tideman, som var en av Storoslos mest lovande skihoppare. Hela husstammen må vara med när Fritjof vill ha avlingen i hus. I bakgrunden ser vi Nordligårdene. Gjett hvor vi skal hen, sa disse jentene vi traff nord for Klemsrud i Lofsrudhagen. Og så sprang de nedover mot Enebakkveien, som snart kommer til å se annerledes ut. Den godt drevne og vakre Lofsrud gård er også av gammel dato. Det sies at den har vært boplass i 1000 år. Gjett hvor vi skal hen, ropte jentene på ny. Men nå treffer de gamle mor Hansen i bilet. Og da hun akkurat fylte 75 år denne dagen, fikk hun henne til å smile til fotografen. Og nå viste det seg at jentene skulle inn til Brattligrenna. Ser vi Torbjørn Hansen. Og her er vi på Brattli gård. Hvor fru Minda residerer mens karfolkene driver vidt omkring i energisk forpakningsdrift. Mortensrud gård er også en kjent og veldrevet gård. Men i nabolaget begynner en ny tid å gjøre seg gjeldende. Det er som om utviklingen har sprengt seg tvers gjennom uthusbygningen, og så ender det hele opp med skjemmende hyttebebyggelse. Bakkeløkka er en gammel slektsgård. Torleif Kristoffersen overtok gården efter sin far i 1929. Foruten et intenst gårdsbruk driver han stor vedforretning og fabrikasjon av bygningssten. Denne arbeidets konge behøver ikke å skjusle bort hverken prinsesse eller halve sitt kongerike. For en prinsesse finnes det virkelig der på gården, og her har vi henne, Soplimsprinsessen 1950. Vi slutter reportasjen med et besøk hos mange 80-årige Erik Avlanger og frue, som eide Søndre Dal gård til 1932. Avlanger var i sine yngre dager en mann med sterke samfunnsinteresser, og representerte blant annet bygda i Aker herrestyre. Bussen formelig vrir seg ut av byens famtak og opp Svartdalsveien.
Snart är den på jämlige trakter och svinger ner förbi Klemmensrugård. Slipper också någon av där den kommer ner till Jabrovägen. Och vid Sögerlandalleri kommer postexpeditören vid Klemmensrud poståpneri fru Tungesvik ut och hämtar kvällsposten. Och så gamle Bracken vänder hem över mot staden. Åttioåringen Martin Norli kom till Klemmensrud för 70 år sedan och han inte visste om livet i Klemmensrud genom åren var inte värt att veta. Så ebber dagen ut och i Maurtugrenna, hvor Holstad-släkten har levet och virket in på 500 år, tar Jörgen Holstad hästen in från beite. Mens de unge, i detta tillfälle Reidun och Kåre Svenningsen söker ensomme stier.